tenkte vi skulle si velkommen til Skudeneshavn, og Silk, hva synes du om Skudenes egentlig? Du, det fantastisk å komme til Skudenes. Det sikkert 45 år siden jeg var sist, men det så vakkert. Altså, det, du skyller øynene når du kommer inn I byen og ser vakre hus og velstelte hus. Hva synes du om Silkfestivalen? Ja, det for tidlig å si. Ja. Dette jo liksom åpningen, og en festival må jo ofte gå seg til. Ja. Men opplegget virker fantastisk spennende og utfordrende for meg som skal være med på åpningen så jeg gleder meg veldig det bra hva en sånn festival for deg selv hva forventer du å få ut av det egentlig? Egentlig så venter jeg ikke å få så mye ut av det selv bortsett fra jeg gleder meg til å møte folk som TV-reporter så ser du inn I kallet kameralinser. Nå får jeg se folk I øynene, jeg får møte folk, jeg får snakke med dem, og når omgivelsene fantastiske, så gir det liksom en ekstra dimensjon og ekstra glede. Ja, så bra. Fortell litt om den nye boken din. Den nye boken et produkt av 3 års arbeid og 30 års erfaring. Jeg har gått tilbake I mine spor I Libanon. Jeg kom til Libanon I 1978, og da kjente jeg at det var et sug I magen når du landet, for du visste du kom til en by som var I borgerkrig. Byen var delt I to med en frontlinje mellom Øst- og Vest-Beirut, og på frontlinjen var det miner, og der lå det snikskyttere I hus og ventet på at folk skulle forsøke å komme seg over. Så det var liksom litt litt sug I magen, og da tenkte jeg på fjellvettsreglene I Norge. Snakk med kjent folk, og det ingen skam å snu. Nei. Så jeg begynte forsiktig, og så ble du liksom grepet av Libanon, for det var en konflikt som, selv om Libanon bare et land på størrelse med Rogaland fylke, 10.400 kvadratkilometer, så var det I nyhetsfokus. Hele verden satt og fulgte med det som skjedde I Libanon, og det var spennende å kjenne historien på pulsen. Hvordan, du snakker om når du først kommer til deg, hvordan kan du bare kort fortelle hvordan det har forandret seg, mens du på mange måter har vært et personlig vittne der? Det var jo som sagt en borgerkrig. Libanesene slåss mot hverandre. Men samtidig så invaderte Israel, naboen I sør, Sør-Libanon, og det førte til at Norge kom med I en fredsbevarende styrke, og det betyr at det også fra norsk hold ble Libanon mye nærmere oss enn det var før. Libanon var før tiden kjent som da liksom Midtøstens Genève, eller Midtøstens Paris, Libanon Beirut var Midtøstens Paris, og de store filmstjerne, musikerne, de kom til Libanon, det var liksom ingen andre steder var det så spennende å være. Og så ble det kastet ut I en borgerkrig, så invaderte Libanon, Israel-Libanon, og så ble det et kaos uten like. I dag Libanon egentlig tilbake igjen til det normale. I dag kommer turistene, de strømmer til Libanon, for I Libanon får du kanskje den beste maten I Midtøsten, den beste vin I Midtøsten, og det veldig, veldig sinde folk. Ja, selv har drukket kjøtt og musa, og det fantastisk vin. Ja. Så jeg bare... Hvordan det med litteratur og Midtøsten? Har du, når du har vært der, fikk du lese litt av litteraturen som de leser der nede? Du vet at som korrespondent så blir det veldig mye politikk. Jeg har vært korrespondent I 3 perioder, hver gang 4 år, og I mellomtiden har jeg vært inne I FN-styrken, jeg har vært som forfatter, og da ble det politikken som har vært dominerende. Det veldig mye god litteratur, jeg leser selvfølgelig libanesisk litteratur, men det har vært mest politisk litteratur. Akkurat. Til sist, fremtiden for Libanon. Du vet, det jo ingen spåmann du snakker med. Det en journalist som forsøker å gå tilbake og se på hva har skjedd, og hvorfor har det skjedd, og så selvfølgelig kan den spekulere. De fleste analytikerne mener at Libanon igjen blir krigsarena, og at neste Midtøstenkrig kommer til å involvere både Israel og Libanon, men at den nye krigen blir mye mer voldelig enn de siste krigene, selv om det har vært virkelig
virkelig alvorlig for sivilbefolkningen. Det du kan si at Libanon er på mange måter som en teaterscene i Midtøsten. Aktørene blir dirigert fra andre folk, ikke de som sitter i Libanon. Slik at hvis du lærer deg litt om Libanon, så forstår du mer av Midtøsten. Og mye av det som spiller seg ut i Libanon, det fordi at de store aktørene i Midtøsten ønsker å oppnå et eller annet. Så libaneserne føler seg ofte liksom misbrukt av andre store makter, og det også noe av dilemma for libaneserne. De også lar seg bruke av andre. Ja vel, da sier jeg tusen takk for praten, og så får du ha lykke til på åpningen av Silke i kveld. Takk skal du ha.